å bli nå. Okay. Navnet mitt Kari Andresen Dahle, og jeg skal lede oss gjennom første del av dagen I dag, som dreier om lansering av retningslinja, og det en stor glede å ønske velkommen til denne lanseringen. Det har vært et langt arbeid, og det veldig gledelig at det har vært så stor interesse for denne konferansen, som skal både være lanserings- og retningslinja, og også rådslag om pakkforløp. Og da skal Tor Rogan fra Helse- og omsorgsdepartementet få lov å komme og åpne denne konferansen. Så velkommen, Tor. Sånn, da virker det. Takk skal du ha, Kari. Og det nesten som man kan tenke seg at dette å jobbe I helse- og spiseforstyrrelse en kvinneaktivitet, men jeg ser på dere. Det det handler både om menn og kvinner, og det dere kvinner som I flertall. Flott at det så mange her. Dette skal være en arbeidsøkt for å legge rente for at vi kan gi hjelp til noen som trenger hjelp veldig intenst I perioder. Vi vet godt at spiseforstyrrelser den sykdommen blant barn, selv unge, som har følt til størst dødelighet. Det en alvorlig sykdom som har store implikasjoner for de som de gjelder, og for deres familie og barn. Denne foilen har noen av dere sett før, og så tenker jeg at god repetisjon av og til nytter, for dette det korte sammendraget av regjeringens helsepolitikk på psykisk helseområde. Det handler om økt innflytelse til brukerne og til pårørende. Det statsråden snakker om pasientens helsetjeneste, og det betyr flere ting, men blant annet at brukerne, pasientene selv, skal være med å ta beslutninger, skal ha informasjon og kunnskap og kunne delta, og som en likeverdig samarbeidspartner med helsepersonellet. Det betyr også at hele tjenesten skal organiseres, ut fra en måte som brukerne tjent på, som brukerne ønsker, og som brukerne føler seg hjemme I. Mindre bruk av tvang, klart formulert, mer åpenhet om psykisk helse. Det handler litt om åpenhet I samfunnet om psykisk helse. Det riktig. Stigma en av de store utfordringene fortsatt, selv om vi I Norge har kommet tør jeg påstå, veldig langt I forhold til mange andre land. Det forteller andre steder I utlandet at hvordan media for eksempel har endret seg igjen de siste 10 årene fra de oppslagene som var om psykiatridrapsmenn og den type ting, så har vi de siste årene sett en helt annen profil fra media, hvor mennesker forteller på og blir tatt imot på en veldig ålreit måte. Det veldig få unntak fra det etterhvert, så det ikke noe av det største som har skjedd gjennom de siste kanskje 10 årene på psykisk helseområdet I Norge. Psykisk helse inn I andre sektorer. Vi vet godt at menneskene lever ingen skal leve sitt liv I psykisk helsevern. Man skal leve hjemme, I skole, på arbeid, I nærmiljøet. Og det å flytte på en måte tjenesten ut fra kontorer og senger, og til der hvor mennesker befinner seg, det da et veldig tydelig formulert mål, og det på en måte skjedd ganske mye på det området. Mer åpne og utrettet arbeidsformer, utrettet lokale arenaer og samhandling. Det handler også om at tjenesten forventes å bevege seg ut, samarbeide tettere med kommunale tjenester. For spesialisthelsetjenesten handler det mye om å finne arbeidsmåter I samarbeid med kommunene. På
en slik måte at man står sammen om oppgaven, at den spesialistkompetansen blir tilgjengelig for kommunene, men at spesialistene ikke overtar de kommunale arbeidsoppgavene. Det er en balanse som kan være krevende, men som er viktig å finne ut av. Så det kunnskap. Det et stort utropstegn bak kunnskap. Vi vet i mange tilfeller alt for lite om effekten av det vi gjør på psykisk helseområdet. Sammenheng mellom psyk, soma og rusområdet er det er vel en av de tydeligste tilbakemeldingene som brukerorganisasjonene ga til, inn i arbeidet med Nasjonal helse- og sykehusplan nylig. Slik at, og det ikke minst aktuelt for spiseforstyrrelsesområdet. Mer forebygging, tidligere inn, komme tidligere til, gi, være mer tilgjengelig, det også da et klart mål. Og disse tingene formulert mange steder, ikke minst i stortingsmeldingene som regjeringen har levert til det var de to siste årene, altså stortingsmelding om primærhelsetjenesten, stortingsmelding om spesialisthelsetjenesten, nasjonal helse- og sykehusplan, og stortingsmelding om folkehelse, og også da opptrappingsplanen på rusområdet. Dette veldig gjennomgående signaler. Det veldig tydelig fra Verdens helseorganisasjon. Det tydelige meldinger fra brukerne som går samme vei, og det tror jeg også da tjenesten. Det en stor enighet om disse målene. Så skal vi da, i dag har vi en arbeidsgruppe om spiseforstyrrelser. Nasjonale faglige retningslinjer, kvalitetsliste og pakkeforløp. Det jo noe som får en byråkrat til å frive seg, bare høre disse ordene, for da skjønner vi at tingene blir bra etter hvert. Samtidig så prøver jeg å skjønne at det ikke der det skjer. Det som betyr noe, det det som skjer etterpå. Nemlig i møte mellom behandlere og brukere, og i samarbeid mellom kommuner og spesialisthelsetjenesten. Slik at løsningene må finnes der, og de finnes ikke uten videre i det arbeidet vi gjør nå, men det et helt sentralt grunnlag for det som skal gjøres. Det samspillet mellom brukere, fagfelt og samarbeidspartnere, for å få til disse anbefalingene, få til pakkeforløpene, få til retningslinjene, det helt avgjørende. Og jeg tenker, de som usikre på om for eksempel pakkeforløp blir noe brukbart, jeg tror de kan være ganske trygge på at hvis brukerne etter, i neste omgang melder at dette ikke er noe som fungerer, så vil man finne en annen vei videre. Jeg har stor tro på at pakkeforløp kan være til stor hjelp, men det er viktig å bare vite at dette skal etterprøves og justeres etter hvert som er det behovet. Noen har gjort en stor jobb så langt, ikke minst på retningslinjene. Så til de sier jeg gratulerer. Det et fantastisk viktig grunnlag. Jeg vet dere har jobbet lenge, jeg vet dere har fått mange tilbakemeldinger fra fagfeltet, og det betryggende. Og også fra brukere, så vidt jeg vet, det også veldig betryggende. Og, står det, det betyr at det en fortsettelse, og det lykke til, for da nå arbeidet da egentlig starter med å implementere retningslinjene, med å skape pakkeforløpene, og ta bruk i helseregisteret. Så lykke til, til jeg sier til ikke bare til dere, men til oss alle. Takk. Tusen takk, Tor. Og ja, det har vært et langt arbeid, et stort arbeid. Og det som sagt en stor glede å kunne lansere denne retningslinjen i dag. Så jeg tenkte først å si litt om hva den første halve delen av dagen her vil inneholde. Først så skal jeg som
si litt om prosessen med å utvikle denne retningslinjen, metoden som har vært benyttet, og litt overordnet om innholdet og hvordan man finner frem I retningslinjen. Så skal Sigrid Bjørnheim, som har vært faglig leder I arbeidsgruppa, si noe om de viktigste anbefalingene sett fra hennes synspunkt. Deretter skal Inger Halvorsen ta frem spesielt noen anbefalinger som relevant for barn og unge. Så skal jeg si litt om det implementeringsarbeidet som for å få implementert denne retningslinjen. Og til slutt så skal vi ha Linn Bæra fra ROS, fra Rådgivning om spiseforstyrrelser, som skal si noe om retningslinjen ut fra brukernes og pårørendes perspektiv. Og til slutt så blir det åpnet for et kvarter med spørsmål og innspill og kommentarer. Og så vi også veldig heldige som har fått Tove Skarbø til å komme og presentere Nordspis. Det et nasjonalt kvalitetsregister innen spiseforstyrrelser, det første nasjonale kvalitetsregistret innen psykisk helse. Så, ja. Ja, så da skal jeg si først om prosess og metode og innhold til denne nasjonale faglige retningslinjen, som heter Nasjonal faglig retningslinje for tidlig oppdagelse, utredning og behandling for spiseforstyrrelser. Og da, først om mandatet. Det et veldig vidt mandat. Retningslinja skal omhandle både tidlig oppdagelse, tidlig intervensjon, utredning og behandling av personer med spiseforstyrrelser. Den skal gjelde både primærhelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten. Den skal også inkludere samhandlingstiltak både mellom tjenestenivået, mellom primær og spesialist, og også mellom somatikk og psykisk helsevern. Så det et vidt mandat vi fikk. Så målgruppa for denne retningslinja, det da tjenesteytere og ledere, både I primærhelsetjenesten og I spesialisthelsetjenesten. Og litt om prosessen. Det som jeg har sagt vært en lang prosess. Hovedarbeidsgruppa har vært nedsatt allerede I 2010. Holdt på lenger enn jeg har gjort. Det har vært på bakgrunn av ressurshensyn. Altså pause I arbeidet I over et år. Så høsten 2013 så tok jeg over som prosjektleder, og vi har I gjennomsnitt hatt 3-5 heldagsmøter I året. Og I 2015 så ble også nedsatt en undergruppe som så spesielt på spørsmålene som gjaldt primærhelsetjenesten. Og de arbeidsgruppene leverte da sitt forslag til Helsedirektoratet I mai 2016. Og så har det vært gjennom en intern høring. Det kom mange innspill på den interne høringen. Og så har det vært en ekstern høring på 3 måneder. Og det kom også mange innspill der. Og så har jeg det nå klart til publisering I dag. Det en stor glede. Så skal jeg ta litt om metoden, fordi det en ganske streng metodikk for hvordan man skal utvikle dagens nasjonale retningslinjer, og som tidkrevende. Først litt, altså I 2012 så fikk Helsedirektoratet da et lovfestet mandat om at det vi som skal utvikle nasjonale faglige retningslinjer, og at det skal benyttes internasjonalt anerkjent metodikk, som grade metodikk, som jeg skal fortelle litt mer om. Og det ble også I 2014 nye krav til at det skulle være digitalt tilgjengelig, så en elektronisk retningslinje som bare ligger på nettet. Ja, så litt om metoden. Fra GOBSAT til kunnskapsbasert tilnærming. Hva betyr det? GOBSAT et begrep innen retningslinjeutvikling, og det betyr good old boys sitting around the table. Det betyr egentlig ekspertuttalser, og det at man lager anbefalinger på bakgrunn av ekspertuttalser trenger ikke å bety at det blir dårlige anbefalinger. Men I de nasjonale faglige retningslinjene som vi lager I dag, så ikke det nok. Vi må ha en kunnskapsbasert tilnærming, og jeg skal si litt mer om hva vi tenker på med det. I en kunnskapsbasert tilnærming så det tre tilnærminger det bygger på. Det forskningsbasert kunnskap, oppsummert forskningsbasert kunnskap, som kvalitetssikret. Jeg skal si mer om hvordan vi kommer frem til den kunnskapen.
I tillegg så det klinikerkunnskap og klinikererfaring, og brukerkunnskap og brukererfaring. Så da skal jeg si litt om hvordan vi da kommer frem til den kunnskapen vi bygger på. Men først, hvilke spørsmål var det vi ville ha svar på I den retningslinjen her? For det viktig å være klar over at den retningslinjen her ikke en lærebok. Den gir ikke svaret på alt, og den, den har sett på ulike spørsmål, og da spesielt de spørsmålene som det behov for normerende anbefalinger. Så arbeidsgruppa kom med forslag til alle mulige spørsmål som vi trengte besvart. Og så har vi prioritert, eller arbeidsgruppa har prioritert og gitt råd til hesteridrett om hvilke områder det burde være anbefalinger på. Og det ble 17 hovedspørsmål og til sammen 24 anbefalinger inneholder den retningslinjen her. Så hvordan ble det prioritert? Vi hadde da klare regler om at, eller kriterier om at spesielt det faglig uenighet eller usikkerhet om effekt eller også det som anbefalingen skal bidra til, ble brukt som kriterier for hvilke spørsmål vi skulle svare på. Anbefalingen skal da bidra til å sikre god kvalitet, sikre riktige prioriteringer, løse samhandlingsutfordringer, sikre helhetlig pasientforløp og hindre uønsket variasjon I tjenesten. Så på bakgrunn av dette så ble det prioritert hvilke spørsmål som retningslinjen skulle svare på. Og så tenkte jeg å gå litt for å vise hvilken metodikk som bruker, ta veien fra forskningsspørsmålet til en ferdig anbefaling. Og vi da utformet de spørsmålene vi lurte på I noe som heter PICO-format. Og her ser vi et PICO-spørsmål I fritekst. Gir behandling med familiebasert behandling spesifikt for spiseforstyrrelser bedre effekt enn individuell terapi for barn og unge med spiseforstyrrelser? Og for at det skulle være lettere å søke etter forskning, så tydeliggjør man da hva populasjonen som her barn og unge med spiseforstyrrelser. Hvilke tiltak eller intervensjon det vi interessert I undersøk? Og her det familiebasert behandling spesifikt for spiseforstyrrelser. Hva det vi sammenligner? Jo, vi vil sammenligne med om det bedre, eller hva som bedre av det, og individuell terapi. Og så ser man det stokket I det spørsmålet her, men man kikker da på ulike utfallsmål som gruppa har tenkt at relevant, som remisjon med en gang, remisjon etter 6 måneder, og kanskje andre mål, som depresjon eller symptomer som typisk for spiseforstyrrelser. Så, og det her ble satt opp sånn for at det skulle være lett å søke og finne den litteraturen man vil. Og grunnen til at det såpass streng metodikk for å søke at man har en tendens til alle å finne det som støtter ens eget syn, mer eller mindre bevisst eller ubevisst. Så at derfor det en streng metodikk for at man skal søke I hele verden og klare inklusjons- og eksklusjonskriterier for at man finner den forskningen som best belyser det her spørsmålet. Og så litt om kunnskapsjakten. Det som vi gjør da at man først sjekker om finnes det noen retningslinjer av god kvalitet som besvarer det spørsmålet her, som da har oppdatert forskning av god kvalitet. Vi fant ingen retningslinjer som vi kunne bruke direkte, noen internasjonale. Og da blir det å søke etter systematiske kunnskapsoppsummeringer av god kvalitet, så det hovedsak det vi har brukt. Og hvis man ikke finner noen, så må man vurdere om man skal bestille en ny kunnskapsoppsummering. Vi ser ikke på det som heter primærforskning eller enkeltstudie her. Vi ser bare på oppsummert forskning. Så her ser man da kunnskapspyramiden, og det da retningslinjer og systematiske oversikter som vi har kvalitetssjekket ut fra standard sjekklister som ligger I Folkehelseinstituttet. At det god kvalitet som vi har benyttet som forskningsgrunnlag I denne retningslinjen. Så skal jeg ta bare helt kort, hvorfor det bare oppsummert forskning som benyttes? Og det fordi at I oppsummert forskning så har man prøvd å finne alle de enkeltstudiene som relevant, og sammenfatte dem på en god måte. Sånn at man da får god robust statistikk som man kan stole på I større grad. Og så kvalitetssikrer vi med sjekkliste at den systematiske oversikten også gjort på en god måte. Da det viktig at også den har søkt I hele verden og har klare inklusjons- og eksklusjonskriterier. Så ikke forfatterne her har satt og plukket det som stemmer med deres syn, men at det gjort på en god måte.
Så litt om hvordan det søkt. Det da skrevet en søkstrategi ut fra PIKO, og så har man fått hjelp av bibliotekarer til å søke. Så har man funnet fått en treffliste, og så har man gått gjennom den ut fra klare inklusjonskriterier. Det det to personer utenfor arbeidsgruppa som har gjort uavhengig av hverandre. Og de systematiske oversiktene som da svarer godt på forskningsspørsmålet på PIKO, ble da vurdert om hva av metodisk god kvalitet. Og det som da ble vurdert til metodisk god kvalitet, og som svarte godt på forskningsgrunnlaget, forskningsspørsmålet, ble da brukt som forskningsgrunnlag her. Det her jo da for å kunne unngå at man velger å brake den litteraturen som passer en selv. Så målet da å finne dem eller de systematiske oversiktene som best besvarer forskningsspørsmålet. Og så for noen få spørsmål som gjelder mer norske forhold, som ja, hvordan skal det samarbeides mellom somatisk avdeling eller, og psykisk helsevern, eller ja, organisatorisk, der det ikke internasjonal litteratur som relevant. Så der har vi funnet annen dokumentasjon som vi synes var relevant, og arbeidsgruppa synes var relevant. Men det er transparent beskrevet for hvert tema, hver anbefaling, hvordan man har kommet frem til det forskningsgrunnlaget som ligger til grunn for anbefalingen. Men for hovedparten av anbefalingen, så det jo den metoden jeg har beskrevet som er brukt for å søke litteratur. Og da har man også brukt GRADE-metodikk for å vurdere kvaliteten på forskningen. Det en internasjonalt anerkjent metode. Så hva det vi graderer? Vi graderer både kvaliteten på den oppsummerte forskningen man har funnet, i hvilken grad man kan stole på den. Og da det fire nivå, om vi kan stole i svært liten grad, i liten grad, eller i moderat grad, eller i høy grad på den forskningen, eller det evidensgrunnlaget. I tillegg så graderer man styrken på anbefalingen for å vite i hvilken grad denne anbefalingen gir mer nytte enn skade. Og der har man to graderinger. Det sterke anbefalinger og svake anbefalinger, som jeg skal komme mer inn på. Og så det også en systematikk på hvordan gå fra det forskningsgrunnlaget til den ferdige anbefalingen. Hvordan få klinikerne og brukerne til å gå gjennom alle relevante aspekter. Og da har vi brukt et program som heter Design, eller et hjelpemiddel, som også en del av GRADE-metodikken. Og da, sånn kan et forskningsgrunnlag se ut, en oppsummeringstabell av det som heter meta-analyser. Jeg skal ikke forklare det her, men sånn som her har arbeidsgruppa fått forklart. Og her kan man da se for ulike utfallsmål, hvor mye man kan stole på, ha tillit til det effektestimatet som her oppgis. Jeg skal ikke gå inn på det her. Så ut fra forskningsgrunnlaget så gikk da arbeidsgruppa gjennom ulike spørsmål systematisk og vurdert balanse mellom fordeler og ulemper, kvaliteten på dokumentasjonen, verdier og preferanser. Der det veldig viktig hvilke utfallsmål som viktigst for spesielt brukere. Hva det som viktig for dem? Og nettogevinst, det vært kostnader hvis det var et kostnadsfullt tiltak som ble vurdert? Det her tiltak akseptabelt for de ulike aktørene, for brukere og for klinikerne, og det gjennomførbart i Norge. Og på bakgrunn av disse vurderingene, så kom man frem til om skal dette tiltaket frarådes, eller skal det anbefales? Og skal det bli en sterk anbefaling, eller skal det bli en svak anbefaling? Og hva da sterke og svake anbefalinger? På sterke anbefalinger, så vurderte arbeidsgruppa det som at det sikkert at de ønsket effektene veier opp for de uønsket. Og man tenker da at de fleste mennesker eller pasienter vil ønske det tiltaket som anbefales. Så her bør alle klinikerne gi det her, eller i hovedsak, hvis ikke det noen gode grunner til noe. På svake anbefalinger så det større, ja, mer opp til klinisk skjønn. De ønskede effektene veier trolig opp for de uønskede med denne arbeidsgruppa, men det litt mer
opp til klinisk skjønn, og de aller fleste pasienter vil I denne situasjonen ønske det her tiltaket. Men noen vil kanskje ikke det, og det vil være flere som da trenger en veiledning om det her valget passer for deres verdier og preferanser. Og det viktig å få frem at det ikke sånn at hvis vi der ikke hadde forskningsgrunnlag, for det det ganske mange spørsmål, eller der det var svagt forskningsgrunnlag, for vi kunne stole på det I liten grad. Vi har gitt, eller arbeidsgruppa har gitt helsedirektoratet råd om å gi sterke anbefalinger likevel, og helsedirektoratet har her hørt på om arbeidsgruppa I alle anbefalinger. Sånn at det en god del sterke anbefalinger på tross av manglende forskningsgrunnlag. Så skal jeg ta med om anbefalingens rettslige status. Anbefalinger gitt I nasjonal og faglig retningslinje og de nasjonale veiledere ikke rettslig bindende, men retningsgivende og normerende. I situasjoner der helsepersonal velger løsninger som I vesentlig grad avviker fra gitt anbefalinger, så skal dette dokumenteres. Og klinikere bør være forberedt på å begrunne sine valg I eventuelle klagesaker eller ved tilsyn. Ja, kan vi si, vi kommer til å legge ut denne presentasjonen, så den blir tilgjengelig. Så skal jeg ta litt om de utfordringene som har vært. Altså, som jeg sa, så det en god del PIKO-spørsmål og forskningsspørsmål som ikke har forskningsgrunnlag. Det vi har gjort da, I hovedsak, å sette på internasjonale retningslinjer av god kvalitet, og sette på konsensusbaserte anbefalinger fra dem, og brukt dem som informasjonsgrunnlag, det jo ikke forskningsgrunnlag, men som informasjon, når vi selv utviklet en konsensusbasert anbefaling. Og man kan jo selvfølgelig også utarbeide nye systematiske oversikter. Vi har ikke gjort det på alle spørsmål, og det på bakgrunn av ressurshensyn og tidshensyn. Men for 4 spørsmål så har vi bestilt nye systematiske oversikter. Så det 4 nye, hvor 3 fra Kunnskapssenteret I Folkehelseinstituttet, og 1 fra Cochrane. Det at brukerne og klinikernes stemme I hovedsak har kommet frem bare I arbeidsgruppa, jo på en måte en utfordring I at de representerer ikke alle andre klinikere eller alle andre brukere, og sånn vil det jo være. Man kunne ha hatt større undersøkelser. Det har vi valgt å ikke ha på bakgrunn av tid og ressurshensyn, men vi har jo hatt internhøring med masse innspill, og også eksternhøring med masse innspill som veier opp for det. Og så har vi også noen temaer eller spørsmål som ikke passer til PIKO-spørsmål. Det ikke effektspørsmål, hvordan man samarbeider, for eksempel. Vi har likevel anbefalinger om det. Vi har også noen temakapitler, eller omtalekapitler, som I hovedsak relevant bakgrunnsinformasjon, men noen omtalekapitler har også noen råd, og de har da ikke status som normerende anbefaling. Og det gjort på bakgrunn av råd fra arbeidsgruppa og tids- og ressurshensyn. Da tenkte jeg å ta med sånn overordnet innhold I retningslinja, og etterpå vise litt om hvordan man finner frem I retningslinja. Den inneholder først litt om det jeg snakket om nå, mandat, arbeidsform, arbeidsgruppe, metode. Det ligger som et sånt lite ikon som litt vanskelig å finne. Og så det noe om spiseforstyrrelser, diagnoser, forekomst, alvorlighetsgrad, risiko- og sårbarhetsfaktorer, identifisering og oppfølging I primærhelsetjenesten, det kapitlene, samarbeid mellom tjenester og henvisning til spesialist, familiearbeid ved spiseforstyrrelser, selvhjelp, utredning av spiseforstyrrelser, poliklinisk behandling og indikasjon for innleggelse, psykoterapi for voksne, psykoterapi for barn, legemiddelbehandling, somatisk behandling, og graviditet og barselperiode, og diabetes. Og så har vi også noe om andre typer av behandlinger og terapeutiske tilnærminger, og rettslig grunnlag ved behandling av spiseforstyrrelser. Skal vi se. Da får vi håpe at teknikken fungerer her. Så her
retningslinja, sånn som den ligger ute nå. Den ligger ute på helsedirektoratet.no. Man finner ved, på fremsiden, så ligger det en stor bok som heter Nasjonale faglige retningslinjer. Hvis man går inn der, så finner man den. Og man kan søke der på spiseforstyrrelser, så kommer den opp. Så jeg tenkte å vise litt hvordan man søker. Hvis man søker her, så søker man på tvers av alle retningslinjer på helsedirektoratet. Hvis man søker her, hvis man vet at man har kommet til den retningslinjen man interessert i, så det greit å søke her. Hvis jeg skriver anoreksi her, så skal alle anbefalingene som omhandler anoreksi, også kapittel, komme her. Da søker jeg på tvers av alle kapitler. Man kan også gå inn på et kapittel. Her ser man da korttekst for alle anbefalingene. Hvis man trykker på her, så kommer den lengre teksten for anbefalingsteksten. Og så ser man her at det er en sterk anbefaling. Det kan man også se med at det står anbefales eller bør, mens på svake anbefalinger så står det kan. Og hvordan man søker her, da kan man søke her på tvers av de anbefalingene som er. Da ser man at alle de anbefalingene her inneholder anoreksi, men bare to av dem inneholder anoreksi i den korte anbefalingsteksten. Mens de andre av her, da ligger det nok lenger ned her. Men alle har da anoreksi i seg, og er nok relevant. Og så tenkte jeg, og her er sånn brødsmuletekst, ja. Så hvis man skal tilbake til hovedsiden, skal se, så kan man gå der. Tenkte jeg altså å vise litt hvordan anbefalingene er bygd opp. Ja, når man kommer på en kapittel hvor det bare er en anbefaling, så kommer både kortteksten, anbefalingsteksten og langteksten opp. Og her står det at det er en sterk anbefaling. Så her er en anbefaling på familiebasert behandling spesifikt for spiseforstyrrelser. Jeg anbefalte en sterk anbefaling. Og under her så ligger det nøkkelinformasjon, det er ulike faner, nøkkelinformasjon, forskningsgrunnlag, begrunnelse og praktisk. På nøkkelinformasjon så finner man litt fordeler, ulemper, kvalitet på dokumentasjon, ressurshensyn. Her er litt av de tingene som er gått gjennom i den design-gjennomgangen, hvor man gikk fra forskningsgrunnlag til anbefaling. På forskningsgrunnlag så får man opp PICO-spørsmålet, man får opp sammendrag av den litteraturen man bygger på. Her er det en systematisk oversikt. For dem som er spesielt interessert, så kan man få opp sånn resultattabell som er vist i sted, som man bygger på. Og man kan også få opp for spesielt interesserte hvordan det er søkt. Her er også PICO-spørsmålet. Det vises at det er søkt i to omganger, først i 2010, så i 2013. Det er en systematisk oversikt som er inkludert. Og så ser man hva som er inkludert og hvilke som er ekskludert, og nederst så finner man søkstrategi. Så, ja. Det er hvordan alle anbefalingene er bygd opp. Jeg kan også vise et sånn omtalekapittel som inneholder bakgrunnsinformasjon. Det er om spiseforstyrrelse. Her har du litt om definisjon og diagnostiske kriterier. Litt om alvorlighetsgrad. Det er bare å klikke inn sånn. Så ser man. Og det her er som bakgrunnsinformasjon, så ikke anbefaling. Så det var egentlig det jeg tenkte å si om retningslinja. Da skal jeg tenke også si en takk til arbeidsgruppa.
for stort arbeid, spesielt hovedarbeidsgruppa, som jeg har holdt på siden 2010. Og jeg vil spesielt trekke av Sigrid Bjørnheim, som faglig leder, og som har gjort et veldig stort arbeid I lang tid, og ordentlig skippertak nå på slutten. Jeg vil også nevne Inger Halvorsen og Øyvind Røe, som har gjort en stor innsats I gjennomgangen av de eksterne innspillene, og mange eksterne innspill, og så mange interne innspill. Jeg vil takke også alle dem som har kommet med innspill, for det mye arbeid å gå gjennom alle innspillene, men retningslinja blir bedre av det. Det bra at flere øyne ser på den. Jeg vil også rette en takk til Jan Rosninge for et stort arbeid med å skrive om ulike tema som fikk I oppdrag. Og også med stort arbeid for, med å gå gjennom mange innspillene på det interne høringa. Og ellers en stor takk til både hovedarbeidsgruppa som har holdt på lenge. Og det har vært mye arbeid. Også til underarbeidsgruppa som da har jobba spesielt med spørsmål I primærhelsetjenesten. Det har ikke vært like langvarig det arbeidet, men det har vært helt essensiell den gruppa også. Så tusen takk til begge arbeidsgruppene. Og da, det var det jeg tenkte å si om retningslinja nå. Så takk. Good old people sitting around the table. Det jo litt den erfaringen vi har hatt, at vi har sittet I mange år, og vi har blitt eldre en del av oss også. Så at det som var god klinisk erfaring når vi snakket, da hadde jeg blitt enda mer solid klinisk erfaring, tenker jeg. Men det jeg skal si litt om, det jo det her med de, sånn som jeg som kliniker nå ser noen av de viktige anbefalingene innenfor primær- og spesialisthelsetjenesten. Primært I forhold til voksne. Og si litt om den endringen som også har vært I retningslinjen I forhold til den jobben også noen av oss godtsattene var med I 2002 og jobbet med. For da kom de første retningslinjene for behandling av alvorlig spiseforstyrrelse I spesialisthelsetjenesten. Det var en helt annen metodikk, det var en helt annen tid, det var på en måte litt sånn resultat av tanken om opptrappningsplan, at nå må det skje noe I forhold til kompetansehandling og kvalitet I forhold til behandlinger for pasienter med spiseforstyrrelser. Og metodikken, hvis vi har noen metodikk, det så lenge siden jeg husker knapt nok det, men det var jo det vi valgte, det var å ha mye fokus på det her kunnskapen om spiseforstyrrelser og ulike former for behandlingstiltak I det fantes kunnskap om da. Men det var jo ingen systematisk gjennomgang av forskning og klinisk erfaring som grunnlag for de anbefalinger av de tips og råd vi ga der. Så det var veldig mye lærebok, og vi fikk faktisk veldig mye positivt for at vi faktisk skrev en form for læreboksoppskrift for spiseforstyrrelsesbehandling. Både for det å øke forståelsen og kunnskapen, og det å vite litt hva skal man gjøre når for pasient med spiseforstyrrelse. Det som nå nytt, jo det at vi har mye mer klare anbefalinger om utredning, om behandling, og også fokus I behandlingen. Det har selvsagt kommet mye mer forskning I løpet av de siste 15 årene, og det har også blitt mye mer systematisert klinisk kunnskap I det norske fagmiljøet, og det det vi har basert oss mye på. Men vi har også valgt å ha det som da heter omtalekapitlet, med å fortsatt ha fokus på kunnskap om og forståelse for spiseforstyrrelse. For vi tror at retningslinjer bare med beskjed om altså, hva det finnes det faglige grunnlag for å gjøre, kanskje ikke enda tilstrekkelig I forhold til det kliniske miljøet I Norge trenger. Av en veileder en gang I denne prosessen så fikk jeg et sånt visdomsord. En må kunne forstå for å kunne hjelpe, men en må vite for å kunne forstå. Og det nettopp det vi prøver. Vi må
ha kunnskapen for å forstå, og så må vi klare å integrere kunnskapen også for å kunne hjelpe. Hvis jeg da går litt tilbake til vanlige jobben jeg har som kliniker, så er spørsmålet, hva er det klinikeren trenger? Hva skal retningslinjen prøve å gi som klinikeren faktisk kan ha nytte av? Og det er fortsatt sånn at den trenger del kunnskap om spiseforstyrrelser. Den trenger kunnskap om behandling, og ikke minst kunnskap om prognose. Senest på mandagen så fikk jeg høre om en forsøkt erfaren psykiater i en allmennpsykiatrisk setting, barnepsykiatri, som sa til en 13-åring at hvis du ikke spiser selv noe, så blir du liggende med pledd med sånne hele resten av livet. Det var sannsynligvis tatt i spøk, men for foreldre og barnet så var det her blitt en skrekk. Så vi trenger ganske mye generell kunnskap også om håndtering av altså hvordan vi formidler ting om behandling av prognose. Også trenger vi anbefalinger om utredning. Vi tenker jo sånn at god behandling baserer seg faktisk på en god og skikkelig utredning. Og den utredningen skal være både somatisk og psykiatrisk. Og så trenger vi anbefalinger ved valg av behandlingsmetode og behandlingstiltak. Og hvis vi da begynner med fastlegen. Fastlegen er den som stort sett møter alle pasientene først. Og der har vi en utredning, en sterk anbefaling. Alle pasienter med mistanke om spiseforstyrrelse bør utredes. Og det skal være en anamnese med somatiske og psykiatriske sider ved spiseforstyrrelsen. Eller psykologiske, her står det psykiske. Er psykiater, så er det psykiatriske. Psykologene er gjerne psykologiske, men det er jo det samme. Og i tillegg til at det skal basere seg på en god anamnese, så skal det også være en somatisk undersøkelse, der vi tydeliggjør at den er høyde og vekt, og det skal være laboratorieprøver. Og så har vi da under den her fanen praktisk, sannsynligvis, der står det noe om, altså, hva skal du spørre om i en god anamnese, og hva er de nødvendige blodprøvene du skal ta. Samtidig må selvsagt også fastlegen være en kliniker som utifra det skjer, gjør de undersøkelsene og tar de blodprøvene, eventuelt i tillegg som tenker utifra differensialdiagnostiske vurderinger. Men det er altså et sånn minste standard som det i hvert fall skal spørres om, som skal undersøkes anamnestisk og som skal undersøkes somatisk og laboratoriemessig. Fastlegen står ofte i et dilemma om hvem skal henvise videre, når skal jeg henvise videre. Og det er klart at videre henvisning er avhengig av hvor alvorlig tilstand og fastlegens kompetanse. Den 13-åringen som jeg snakket om ble henvist direkte når fastlegen møtte jenta, så tenkte jeg at herre, her er ikke noe kompetanse på, derfor så sender jeg denne pasienten til BUP med en gang, og det er aldri riktig og aldri hensiktsmessig gjort. Noen fastleger har selvsagt litt mer kompetanse enn andre, og noen vil da vurdere litt lengre tid før de henviser. I forhold til voksne, så tenker vi at voksne med anoreksi og alvorlig bulimi, da må vi se litt på alvorlighetskriterier i det omfattet. De bør henvises til spesialisthelsetjenesten. Altså anoreksi og alvorlig bulimi bør henvises til spesialisthelsetjenesten. Det betyr også at da bør spesialisthelsetjenesten ta imot. Hvem skal kunne ha behandling i primærhelsetjenesten? Og det er jo dersom det ikke vurderes at det er behov for henvisning til spesialisthelsetjenesten, kan fastlege og psykolog i kommunehelsetjenesten behandle pasienter med spiseforstyrrelser, dersom de har relevant kompetanse. Og så skulle jeg til at heldigvis så er det ikke vår oppgave og vår mål å prøve å si hva er relevant kompetanse. Det må den enkelte for så vidt vurdere selv, og det må også lederne da vurdere er det relevant tilstrekkelig kompetanse for å gi en sånn behandling her. Samarbeid mellom primær- og spesialisthelsetjenesten blir viktig. De aller fleste pasientene vil være del av sin sykdomsperiode, eller hva man skal kalle det, i spesialisthelsetjenesten, men vil være i primærhelsetjenesten både før og etter behandling i spesialisthelsetjenesten. Noe av det som har vært en utfordring klinisk i praksis er jo det her med hvem har ansvar for det somatiske når en pasient går i poliklinikken, og hvem har ansvar for samarbeidet mellom spesialisthelsetjenesten og primærhelsetjenesten. Og der forstår vi nå at det
den behandlingsansvarlige spesialisthelsetjenesten som er ansvarlig for at det er tydelig avklart hvem som følger pasienten somatisk. Om det også er fastlege, om det er spesialisthelsetjenesten. Så det er en psykolog i en DPS er ansvarlig for å avklare tydelig hvem som har ansvar for den oppfølgingen. Det er også fordi at vi ser at det er viktig at altså poliklinisk pasienter i poliklinikker der det ikke nødvendigvis er mye ressurser og kanskje kompetanse, legeressurser, kompetanse på somatisk oppfølging og spiseforskning, så er det tydelig avklart hvem sitt ansvar for å følge opp det. Utredning og behandling i spesialisthelsetjenesten. Veldig mange kommer til spesialisthelsetjenesten. Og der har vi en sterk anbefaling om at pasienter med mistanke om spiseforstyrrelse det skal utredes ved hjelp av klinisk intervju og anamnesopptak igjen, sånn som i primærhelsetjenesten, da med omfattende forventninger om klinisk intervju i spesialisthelsetjenesten. I tillegg så bør det gjennomføres en somatisk undersøkelse som inkluderer høyde og vekt og laboratorieprøve etter indikasjon. Så somatikken hører også med ved utredning i spesialisthelsetjenesten, også på poliklinikknivå. Og her kommer vi en klar anbefaling for også bruk av utredningsverktøy. De fleste psykiatriske enheter, nå jeg trønder og nordtrønder, som vi har en psykiatrisk avdeling, men de fleste DPS-er og sykehusavdelinger har jo system for utredning. Gjerne bruk av mini, sånn generell psykiatrisk utredning. I tillegg så skal du da ved spiseforstyrrelser, mistanke om spiseforstyrrelser, bruke instrumenter som er spesielt fokusert på det. Og vi anbefaler da bruk av Eating Disorder Examination Questionnaire og Clinical Impairment Assessment. To instrument som det ene har mye fokus på med symptomer, kartlegg symptomer og symptomfrekvens godt. Og det andre Clinical Impairment Assessment som også sier noe om hvor mye påvirker denne spiseforstyrrelsen pasientens livskvalitet på ulike områder. Det er to viktige instrumenter å bruke i utredning. Og to gode instrumenter også å bruke i evaluering av behandlingen i neste omgang. Men her er altså en anbefaling og utredning. Poliklinisk behandling er jo sett på, og også fra myndighetene, et klart ønske om at de aller, aller fleste pasientene skal ha en poliklinisk behandling. Det er der behandlingen primært skal skje. Og uansett type spiseforstyrrelse, så anbefaler vi at det er en stabil somatisk tilstand og mindre alvorlig undervekt, så bør behandlingen primært være poliklinisk, forutsatt at DPS eller BUP har kompetanse til det her. Så igjen så er det et visst form for kompetansekrav i forhold til det her. Og det er jo en utfordring, hvem skal si at på vår DPS er det ikke god nok kompetanse, på den andre er det ikke, men det er igjen et ledelsesansvar, hvor det har vi kompetanse nok, og eventuelt hvis vi ikke har det, sørg for at vi har kompetanse nok til det her. Vi vet jo at DPS, DPS, ikke et DPS i forhold til størrelse, i forhold til hvor mye mulighet du har til å ha personer som har god kompetanse på ulike tilstander. Vi vet også at spiseforstyrrelser er relativt lavfrekvent i forhold til en del andre tilstander som det kanskje vil være mer kompetanse på DPS. Nå her er det også et krav om at det skal være kompetanse på et sted der pasienten tilvis behandling. Samtidig så anbefaler vi at initialt, altså i starten av en utredning og behandling av spiseforstyrrelse, så skal det være en viss form for intensitet på behandlingen, 1-2 ganger i uka. Jo sterkere er den indikasjonen, hvis tilstanden blir alvorlig. Så 1-2 ganger per uke i starten av behandling, med poliklinisk behandling av pasienten med spiseforstyrrelse. Og vi vet at mange allerede tenker at det har ikke kapasitet til på vår poliklinikk. Sånn er det i hverdagen. Igjen så er det da noe med at okay, det er faktisk det som er anbefalt hvis det skal være en forsvarlig, riktig, hensiktsmessig god behandling av pasienten. Vi anbefaler også at der det er forverring eller manglende bedring i forhold til tilstand, så bør behandlingen av poliklinikken intensiveres. Det betyr at du går pasienten en gang i uka, så bør du vurderes to.
går pasienten to ganger i uka, så må man vurdere med slegge tre ganger i uka for å se om man kan bedre dosen i behandling og dermed få mer effekt. Noen ganger, så har jeg mulighet til da, dagbehandling, grupper, altså intensivert ulike vis. Vi anbefaler også veldig sterkt at poliklinisk behandling og spiseforstyrrelse av spesialisthelsetjenesten bør ivareta både somatiske, psykologiske og psykiatriske sykdom med sykdom. Det skal være en helhetlig behandling av pasienten, ikke bare elementet av pasienten. Og dermed så anbefales det også omfattende somatisk behandling og oppfølging av pasienten når han får det spiseforstyrrelse. Vi vet jo at det kanskje er den psykiske lidelsen som har mest somatiske symptomer, somatiske komplikasjoner, og det må vi også følge underveis i et behandlingsprogram. Så har vi så se litt om de ulike anbefalingene knyttet til de ulike diagnosene. Vi opererer jo stort sett med hoveddiagnosene anoreksi, bulimi og overspisningslidelse, selv om vi per i dag enda ikke har overspisningslidelse som diagnostisk kategori i ICD 10, så får vi det jo når ICD 11 kommer om ikke så altfor lang tid. Og da starter jeg med anoreksi. Her ser vi at psykoterapi rettet mot spiseforstyrrelse anbefales for å behandle voksne pasienter med anoreksi. Men vi har ikke funnet noen spesifikk psykoterapiform, altså ikke CBT, IPT, DBT, som på en måte er den ene psykoterapiformen, ikke bedre enn den andre. Men den psykoterapiformen som velges må være rettet mot spiseforstyrrelse, også ha fokus på symptomer med spiseforstyrrelse, ikke bare bakgrunnsfaktorer eller sånne ting. Og det må være fokus på vektnormalisering. Vi tenker også at hvis en pasient med anoreksi har stort vekttap på kort tid, har en veldig alvorlig undervekt for voksne med seg BMI kvar under 15, så vurderer de indikasjon for døgnbehandling. Hvis det er ustabile somatiske parametre eller manglende effekter på klinisk behandling, så bør også henvisning til døgnbehandling for spiseforstyrrelse vurderes. Voksne er 18, ja. Når vi så går inn med døgnbehandling, så er det også en forutsetning at det med døgnbehandling er kompetanse og ramme at det vil kunne gi en døgnbehandling av en spiseforstyrrelse hos pasientene. Sånn at det må være fokus og kompetanse og ramme for å kunne gi en god behandling for pasienter med anoreksi i en døgnetid, hvis du skal hendes via til en døgnbehandling. Så kommer vi til et punkt som jeg vet at mange av pasientene, i hvert fall i enkelte faser, ikke er enige med oss om. Det er en klinisk erfaring. Det anbefales å tilstrebe en reduksjon av undervekt fra i minimum et halvt opp til 1,5 kilo per uke for pasienter med anoreksi. Vi anbefaler oss en ganske sterk vektøkning og en tydelig vektøkning. Vi anbefaler også at målvekt og stabiliseringsvekt i behandling av personer med anoreksi settes til BMI 20-25 for voksne og 25-75% for barn og unge. Dette kommer Inger litt mer tilbake til når vi skal snakke om barn og unge. Og jeg tenker at ja, dette vet jo at mange synes er et mål som ikke pasientene nødvendigvis er med på. Men når pasientene blir friske, så får de en litt annen holdning til det her. Jeg satt senest på mandagen og snakket med en jente som har vært dame, etter vært syk siden hun var 13 år, at den alvorlige anoreksi har hatt mange behandlingsforløp, innleggelse, tvang, frivillig, poliklinikk, jeg vet ikke hvor det ikke har hatt i løpet av de 20 årene. Nå har jeg vært normalvektig i et par år, og så sa hun at jeg er veldig lei meg, jeg var veldig trist. Hvorfor i all verden sa de at det var greit at jeg kom opp til 38 kilo og skulle få lov til å være der? Jeg ble jo aldri frisk. Jeg tenker det kunnskapen vi har om hvordan undervekt påvirker kognitive funksjoner, en av de sterke grunnene til at faktisk dette er viktig, at vi har fokus på det med nok vektøkning og rask nok vektøkning. Ved
anoreksi, og også mål da med bulimi, så jo det med redusert blentetthet en utfordring. Mange har fått p-piller. Mange prøver å sette I kvart en del andre medikamenter I forhold til behandling av redusert blentetthet. Det vi anbefaler at vi gjør nær, den grunnleggende behandler med påvist redusert blentetthet hos pasienter med synsforstyrrelse. Så det må være I bunn, uansett om man velger andre behandlinger I tillegg, så må det gjøre næring at det bare hovedbehandlinger ved redusert blentetthet hos pasienter med synsforstyrrelse. Bulimi. Der har vi også en sterk anbefaling. Individuell psykoterapi rettet mot spiseforstyrrelse anbefales for å behandle voksne pasienter med bulimi. Igjen, det skal være en psykoterapi rettet mot spiseforstyrrelse, altså spiseforstyrrelsespesifikk terapi, ikke en terapi som ikke har fokus på spiseforstyrrelsesymptomer. Det må være rettet mot fokus på normalisering av spisemønster, bortfall av overspisingsepisoder og de ulike vektkompenserende atferdene. Og her en kognitiv atferdsterapi for spiseforstyrrelse som foreslås som behandling for voksne med bulimi. Så anbefalingen om at det skal være en individuell psykoterapi rettet mot spiseforstyrrelse, og I tillegg så foreslår vi da kognitiv atferdsterapi som behandling for voksne. Det den best dokumenterte formen for individuell psykoterapi ved bulimi. Her sier vi også at det anbefales blindbehandling for pasienter med bulimi hvis det svært høy frekvens av overspising, oppkast og andre kompenserende strategier som gir alvorlige somatiske komplikasjoner, og der poliklinisk behandling ikke har ført frem. Også, på en måte litt det samme som med anoreksi, at før ikke en god poliklinisk behandling frem, så skal det intensiveres og eventuelt også bli døgninnleggelse. Overspising lidelse. Det jo en utfordring. Det finnes ikke I forhold til altså, ventelisteforskriften, så det ikke da, det ikke noe rettighetsvurdering I forhold til pasienter med overspisingslidelse. Men vi foreslår at utifra litteratur og klinisk erfaring at psykoterapi rettet mot spiseforstyrrelse anbefales også for å behandle voksne pasienter med overspisingslidelse. Erik, her har vi funnet noen spesifikk psykoterapi som kan anbefales fremfor andre psykoterapier. Det flere gode psykoterapier som har effekt på overspisingslidelse. Og det må ha fokus på bortfall av de symptomer og de kliniske trekker som kjennetegner overspisingslidelse, altså overspisingssymptomer. Så har vi jo en del utfordringer, blant annet fordi at det såpass mye somatikk hos pasienter med de normale psykiske spiseforstyrrelser. Og vi har sett på det her med samarbeid innenfor spesialisthelsetjenesten. Hvordan skal vi kunne samarbeide innenfor spesialisthelsetjenesten for å ivareta også dem med alvorlig psykisk sykdom? Og vi anbefaler at for pasienter med alvorlig spiseforstyrrelse så det et formalisert samarbeid mellom psykisk helsevern og somatisk fagfelt. Det gjelder pasienter I alle aldre, både polikliniske innlagte pasienter, psykisk helsevern eller somatiske avdelinger. Så det må ut utvikles et godt samarbeid I forhold til denne pasientgruppen. Ikke alle er så heldige som meg, men vi jobber på et sykehus der vi på samme område, og så sykehuset så lite at vi snakkes, treffer hverandre. Da. Min kollegas ektefelle overlege på medisin, og en annen kollegas ektefelle overlege på en annen medisinsk avdeling. Altså vi gjør sånne lettere, vi skal likevel ha gode samarbeidsrutiner, og det skal være formalisert. Vi opplevde en gang at en pasient med anoreksi fikk en betydelig nyre komplikasjon under innleggelse. Og hva sa vakthavende på medisin? Hun fikk lav kalium, altså opp hun lurer at hun kastet. Hun flettes ikke nettopp helt av den komplikasjonen. Vi må sørge for at medisinerne tar våre pasienters somatiske komplikasjoner på alvor, også om ikke de riktige medisinerne tør. Så har vi en gruppe pasienter, ikke stor, men alvorlig syk, med BMI under 11, har vi sagt med et sånn skille. Der anbefaler vi at det et formalisert og omfattende samarbeid mellom psykisk helsevern og somatisk fagfelt. Noen av de her vil være så somatisk syk, at det ikke hensiktsmessig.
tidsmessig kanskje at de på behandling på psykiatrisk avdeling, og hvis de på psykiatrisk avdeling, så skal de ha en veldig god og tett oppfølging fra det somatiske fagfeltet. Det de anbefalingene har vært å fokusere på nå, og snakker vi står fortsatt framfor en del utfordringer. Vi har ikke mye erfaring I forhold til å kunne skrive noe gode retningslinjer for den behandling av de mest alvorlige syke. Og vi opplever nå at det lite behandlingsforskning på hva vi ser, den virkelige pasienten, den pasienten vi møter, hvis studiene vi leser, det veldig, der det mange inklusjonskriterier og en del eksklusjonskriterier som gjør at mye av de pasientene vi møter I hverdagen, de passer ikke inn I de her studiene, og dermed så gjør vi relativt lite behandlingsforskning på den, hva jeg sier, typiske, den reelle pasienten. Og det også en stor utfordring at det manglende behandlingsforskning på komorbiditet. Vi vet at veldig mange pasienter som kommer til behandling av spiseforstyrrelser I spesialisthelsetjenesten, sikkert også I førstelinjetjenesten, har komorbiditet eller samsykelighet. Det var nevnt her I starten fra Rogan at det her med psykiatri, somatikk og rus. Leser vi retningslinjer, så står det bare at pasientene skal ha en behandling av spiseforstyrrelse, ser retningslinjer for spiseforstyrrelse, eller så. Men vi har faktisk ingen evidens forskningsmessig, litteraturmessig, for hvordan skal du best behandle en pasient med rus og spiseforstyrrelse. Og vi har heller ikke så veldig mye klinisk erfaring som vi kan bygge på I forhold til å lage gode retningslinjer, gi gode råd I forhold til hvordan en sånn som samsykelighet skal behandles. Det samme gjelder også en del andre tilstander, spiseforstyrrelse og trøbbelproblematikk for eksempel. Vi tenker at det viktig at behandler både, forteller både til at pasienten har en traumehistorie og traumelidelse samtidig som den har en spiseforstyrrelse. Men vi har ikke kommet dit at vi får lave noe, har fått lave noen gode retningslinjer for det her, og mangler fortsatt mye grunnlag. En av de andre store utfordringene vi har, det at vi mangler forskningsbasert og strukturert erfaringsbasert kunnskap når det gjelder døgnbehandling. De dårligste pasientene, de mest syke pasientene, blir ofte innlagt til døgnbehandling. Og jeg tror at den døgnbehandlingen vi har I Norge, det kan være ganske forskjellig. Ganske forskjellig innhold I de ulike døgnavdelingene. Og vi vet lite om hva som fungerer og hva som ikke fungerer. Så her har vi fortsatt en del utfordringer som klinikere. Vi nødt til å være litt, prøve oss fram litt. Vi nødt til å se til andre retningslinjer, vi nødt til å tenke praktisk og klinisk, og ikke minst så trenger vi å være I kontakt med hverandre og drøft noen av disse vanskelige situasjonene, for vi vet hvordan skal vi best behandle dem som har mye samsykelighet, og som ikke har respondert på mer, hva skal jeg si, på mer andre folk behandler. Vi trenger å utarbeide gode behandlingsforløp, der alle befalinger ikke strekker til. Det vi da trenger for å få det kanskje mangler, det å få gode kliniske miljøer som kan kombinere klinikkforskning. Og det håper jeg at vi tar med opp også krisen her, at ja, vi trenger det, vi trenger å kombinere klinikkforskning, vi trenger å få til klare til hva virker for hvem, hvem har nytte av hva. Vi som har sittet I denne arbeidsgruppen har jo fått gått igjennom veldig mye litteratur, og har vet veldig mye om korsbeskrevet, det betyr at vi også vet innom hva vi mangler. Og jeg håper at vi I forhold til videre likevalg og oppdatering av retningslinjer, kan søke for å få god også norsk litteratur I forhold til å gi enda bedre anbefalinger for at vi har mye pasienter med spiseforstyrrelse. Takk. Veldig bra gjennomgang, og en gang til for en kjempestor innsats med det arbeidet.
spesielt relevant for barn og unge. Så vær så god. Jeg skal si om noen av anbefalingene, og noe av det har jeg sikkert vært inne på, men jeg skal utvikle litt mer av det som spesielt relevant på barn og unge. Rask oppstart av utredning og behandling i spesialisthelsetjenesten øker sannsynlighet for rask bedring, og det det jo spesielt viktig å være oppmerksom på når det gjelder barn og unge. Helsesøster ofte den i primærhelsetjenesten som først fanger opp barn og unge med risiko for å utvikle spiseforstyrrelser. Helsesøstre treffer alle foreldre på helsestasjonen og alle elever i skolen og kjenner elevene og deres miljø. Og det en lav terskel for at barn og unge selv og lærere og annet personal på skolen og foreldre kan ta opp problemer og søke råd hos helsesøster. Og de har derfor en spesielt viktig rolle med hensyn til å forebygge, avdekke og gi tidlig hjelp ved spiseforstyrrelser. Men helsesøstre, de dekker jo et bredt spekter av helseproblemer hos barn og unge og vil nødvendigvis ha ulik erfaring og kunnskap om ulike helselidelser og helsetilstander. Men de bør ha kjennskap til de viktigste tegnene på spiseforstyrrelser og kunne også vurdere hva som ligger innenfor en normal spising og hva som kan være tegn på en spiseforstyrrelse. Retningslinjene vil derfor være et viktig hjelpemiddel for helsesøstre, og skolehelsetjenesten bør ha lav terskel for å ta kontakt med fastlege for å drøfte henvisning til spesialisthelsetjenesten, og for å også ta kontakt med fagpersoner med spesiell kompetanse på spiseforstyrrelser når det behov for å drøfte en sak. Alle pasienter med mistanke om spiseforstyrrelser bør utredes ved en god anamnese med både psykiske og somatiske sider ved en eventuell spiseforstyrrelse. Det en sterk anbefaling, og anamnesen og vil selvfølgelig også måtte tilpasse barnets alder. For barn og unge så bør utredningen utføres i nært samarbeid med omsorgspersoner fra familien. De kjenner barnet og har kunnskap om hvordan barnet har utviklet seg, både psykisk når det gjelder humørforandringer, endringer av spisevaner og eventuelt vekttap. Og utredningen omfatter en generell somatisk undersøkelse, inklusiv høyde og vekt, hvor det også er viktig å kartlegge endringer fra tidligere, hvordan barnet tidligere har ligget an i forhold til høyde og vekt. Hos barn og unge er det også viktig å kartlegge pubertetsutvikling og høydevekst, som bremses opp ved undervekt, og også vurdere hvordan vekten er i forhold til høyde og alder ved å se på persentilskjemaer. Gjerne på en ny persentilskjema, som et eksempel her, hvor vi da har nedover her har vi KMI, og så alder bortover. Og den tykke streken her, det gjennomsnittet i en normal populasjon. Dette er basert på norske data fra vekststudien i Bergen. Og vi ser at gjennomsnittlig KMI øker fra femårsalderen og gjennom hele ungdomstiden, sånn at for å vurdere hvor alvorlig en eventuell undervekt er, så må man se også på alder. Persentilskjemaer kan også brukes for å se hvordan barna har utviklet seg. For eksempel hvis barna har hele tiden vært spinkelt og tynt og ligget lavt, så vil det ikke være så bekymringsfullt at de fortsatt ligger lavt på denne kurven når de kommer til legen, men hvis de har ligget kanskje gjennom hele, for eksempel rundt middels eller noe over, så vil samme persentil kunne representere en alvorlig undervekt.
rask oppstart og utredning og behandling i spesialisthelsetjenesten er spesielt viktig for barn og unge, og hvis det mistanke om spiseforstyrrelser, så kan en henvise til lokal BUP, selv om tilstanden ikke har blitt svært alvorlig enda. Det ingen grunn til å vente til barnet utvikler en enda mer alvorlig spiseforstyrrelse. Må jo da vurdere, det en forstyrrelse, går spising, vekt eller symptomer knyttet til spiseforstyrrelse utover livskvalitet eller fysisk helse eller psykisk funksjon, slik at det en forstyrrelse, eller om det mer spisevansker eller overvekt hos barn som ikke trenger henvisning til BUP. Hvis vi ser på de som i behandling ved BUP nå, så basert på data fra Norsk pasientregister, så ser vi at cirka halvparten av unge med spiseforstyrrelser som i behandling ved BUP har anoreksi, cirka en sjettedel av bulimi, og resten har atypisk eller annen spiseforstyrrelse. Og de fleste i den gruppen har symptomer som ligner på anoreksi, men at ikke alle kriterier er oppfylt. For eksempel at undervekten ikke så alvorlig enda, eller at de fortsatt har menstruasjon, for eksempel. Dette skyldes både at anoreksi ofte debuterer tidlig i tenårene, mens bulimi debuterer noe senere i tenårene eller ung voksen alder. Men det kan også avspeile at mange unge som sliter med bulimi eller andre spiseforstyrrelser ikke fanges opp. Sånn at det ønskelig at den mer bevisst på at disse barna også får hjelp. Retningslinjen en sterk anbefaling om dialog og samarbeid med familien og andre pårørende, både for barn, unge og voksne med spiseforstyrrelser. For barn og unge under 18 år bør foreldre være inkludert både i utredning, oppfølging og behandling. Og foreldre til barn og unge under 18 år trenger informasjon og deltakelse i helsehjelpen for å ivareta sitt foreldreansvar. Og på mange måter det en stor fordel når man har barn og ungdom i behandling, fordi de får hjelp av foreldrene sine, både følelsesmessig og rent praktisk i hverdagen med å overkomme spiseforstyrrelsen og gjennomføre adekvate behandlinger. Men noen barn og unge har ikke foreldre som kan eller bør inkludere sin unges helsetilbud av forskjellige grunner, for eksempel egne helseproblemer, eller uønskede hendelser i familien, og en bør da tilstrebe å inkludere andre omsorgspersoner, enten fra familien eller barnevernstjenesten, som kan støtte den unge, slik at ikke den unge blir stående alene uten støtte og hjelp, og med hele ansvaret for å overkomme spiseforstyrrelsen uten støtte av omsorgspersoner. Et annet viktig punkt for BUP å være oppmerksom på er spesialisthelsetjenestens ansvar for somatisk oppfølging. Poliklinisk behandling av spiseforstyrrelser i spesialisthelsetjenesten bør ivareta både somatiske og psykologiske psykiatriske sider ved sykdommen, som Sigrid understreker. De somatiske og psykiske aspektene ved sykdommen henger veldig nøye sammen med spiseforstyrrelser. Man kan ikke behandle det ene uten å også følge opp det andre. Og hos barn og unge så risikoen for irreversible helseskader stor hvis de blir gående, for eksempel gående undervektig eller feilernært i en lengre periode i ungdomstiden. Så dette må en være veldig oppmerksom på. For eksempel når det gjelder bentetthet, så dobler bentettheten seg fra prepubertet til 18-årsalderen hos friske ungdommer, og det klart at dette veldig alvorlig hvis ungdommen da går undervektig i denne perioden. Og både høydevekst og pubertetsutvikling blir også skadelidende,
og underernæringen påvirker også hjernen og ungdomstiden veldig viktig I den sosiale utviklingen og læring. Sånn at dette må ivaretas I kapitlet om samarbeid mellom tjenester og henvisning til spesialisthelsetjenesten står det videre at ved poliklinisk behandling behandlingsansvarlig, spesialisthelsetjenesten ansvarlig for at det tydelig avklart hvem som følger opp pasienten somatisk, enten dette fastlegen eller lege spesialisthelsetjenesten. Sånn at hvis BUP ikke følger opp det somatiske selv, men der vurderer at det hensiktsmessig at fastlegen skal gjøre det, så det behandler I BUP som må sørge for at dette tydelig avklart og tilfredsstillende forsvarlig ivaretatt. Anbefalt vektløpning og målvekt har også Sigrid redegjort for, og dette gjelder også barn og unge, at man anbefaler å tilstrebe en reduksjon av undervekt fra 1,5 til 1,5 kilo for innlagte pasienter og 1,5 til 1 kilo for polikliniske pasienter. Det helt trygt å redusere undervekten raskt. Det betyr ikke at det enkelt. Men dette bør en tilstrebe for å unngå en langvarig undervekt for de pasientene som undervektige. For barn og unge anbefales et målvekt eller stabiliseringsvekt ved anoreksi mellom 25 og 75 KMI-persentil. Det betyr den midtre halvparten av en normal populasjon. Grunnen til at vi angir såpass sterk spenn I forhold til hvor man beskjedte målvekten, at hva som en sunn, naturlig vekt for en bestemt ungdom, det må vurderes individuelt på bakgrunn av tidligere vekt, muskulatur, kroppsbygning, genetiske forhold. Det ikke naturlig at alle ungdommer som har hatt anoreksi skal ligge helt nederst I normalområdet. Selvfølgelig, det ikke en sunn naturlig vekt. Og skal man, hvis man går på en vekt som lavere enn det som naturlig for den konkrete ungdommen, så må en spise restriktivt, noe som opprettholder spiseforstyrrelsen og øker risikoen for nye vekttap. Så dette en sterk anbefaling. Dette et veldig viktig tema for disse ungdommene vi møter selvfølgelig, og det veldig slående hvor mye følelser som knyttet til at noen har sagt noe og noen andre har sagt noe annet. Så det viktig å tenke seg om å gjøre en god vurdering. Manglende bedring et veldig viktig punkt når det gjelder barn og unge, som inne på her, og at behandlingen bør intensiveres ved forverring eller manglende bedring. Hos barn og unge bør intensivering vurderes senest 3 til 4 uker etter igangsatt behandling. Intensivering kan skje på flere måter ved hyppigere poliklinisk oppfølging eller ved at man setter inn ambulant behandling hjemme hos pasienten eller dagbehandling hvis man har tilgang på det, men ofte vil det også da være nødvendig å vurdere om man bør benytte døgnbehandling hvis en intensivert poliklinisk behandling ikke fører frem. Og her vil jo tilbudet variere veldig I forhold til ulike steder I landet, også hvordan, hva man har tilgang på. Gjennomgang og for et kjempearbeid med deg. Tusen takk.
Da skal jeg si litt om implementeringsarbeidet som skal gjøres i forhold til denne retningslinja. Hører dere meg greit med den her nå? Først litt om hva tenker vi med implementering av en retningslinje. Da tenker vi på tiltak som sørger for at denne anbefalingene etterleves. Og et godt utgangspunkt for en veldig god implementering, det at retningslinja etterspurt. Det har jeg en følelse at denne har vært. Det har i hvert fall vært veldig mange som har etterspurt den til meg. Utarbeidet av en brukt av en anerkjent metodikk, basert på et fersk kunnskapsgrunnlag, lett tilgjengelig på egnet plattform, men i hvert fall elektronisk tilgjengelig på helsedirektoratet.no, både via PC og Mac og også mobil og nettbrett. Også at den forankret blant beslutningstagere, helsepersonell, brukere og pårørende, så det det vi må jobbe med. Så hvilke viktige mål vi har i dette implementeringsarbeidet, det jo at retningslinja skal bli gjort kjent. En annen ting at retningslinja tilgjengelig på de plassene hvor folk jobber, det lett å få den opp. Retningslinja blir tatt i bruk, og retningslinja bidrar til endring, så dette jo de viktige målene i implementeringsarbeidet. Og så da hvilke tiltak som vi da skal sette i gang for at denne retningslinja skal bli brukt. Det som sagt at retningslinjas både anbefalingene og retningslinja blir kjent. Det å involvere og samarbeide med brukere og pårørende. Det et viktig tiltak. At det gode tilgjengelige verktøy for ledere for implementeringsarbeid er også et viktig tiltak. Og så det jo en del av anbefalingene her som det kanskje for dårlig kunnskap om ute i klinikken, så det kan være at en del trenger opplæring for å kunne gjøre de behandlingsformene som her anbefalt. Så da det, hva det vi som sentrale helsemyndigheter gjør for at retningslinja skal bli gjøres kjent? Det ene at vi prøver oss på sosiale medier her. Så vi har lagt ut, den skal være lagt ut nå, en film hvor Bjørn Gullvåg, helsedirektør, fortelle om denne retningslinja helt kort på Facebook, og det flott om folk kan gå inn på helsedirektoratets Facebook-side og hjelpe oss å spre den informasjonen her via sosiale medier. Denne lanseringen blir også overført via streaming, så det en del som sitter og hører på det her via streaming på helsedirektoratets Facebook-side. Vi skal også lage en kort film av faglige ledere som skal snakke om denne retningslinja. Så det bare å gå på Helserekratets Facebook-side og like og dele og hjelpe oss å spre budskapet. Den konferansen her jo også et tiltak for å gjøre denne retningslinja og denne anbefalingen kjent. Og presentasjonene fra denne lanseringen vil legges ut tilgjengelig, sånn at andre folk kan bruke som grunnlag for å selv spre informasjon lokalt om hva anbefalingene og hvor finner man retningslinja. Vi vil også spre informasjon der vi for relevante konferanser og seminarer, der det passer seg. Og så har vi da pakkeforløp for spesialister, som vi nå skal snakke om etter lunsj. Det jo også et viktig tiltak, bare for å gjøre denne kjent. Og pakkeforløp vil også bygge på retningslinja. Så, ja. Og så neste punkt, involvere brukere og pårørende. Vi har jo hatt et samarbeid både med ROS, Rådgivning og Spiseforstyrrelse, og Spiseforstyrrelsesforeningen i utviklingen av retningslinja, og vi ønsker å ha en plan om å fortsette samarbeidet, og brukerorganisasjoner jo veldig viktig i forhold til implementering. At de hjelper til med å spre budskapet, og så at de blir etterspurt. Både av brukere og pårørende, det vil øke bruken av mye, så det viktig. I helsedirektoratet så har vi også et eget brukerråd som består av flere brukerorganisasjoner innen både psykisk helse og rus, og vi vil bruke dem til å rådspørre hvordan vi i samarbeid kan implementere det her på best mulig måte. Og så det verktøy for ledere. For det jo viktig for ledere å kunne følge med på om det her blir implementert, og hvor det eventuelt behov for forbedringer, hvor det eventuelt behov for opplæring og kurs.
Så det som da vil gjøres fra Nasjonal kompetansetjeneste for ROP skal gjennomføre gapundersøkelser, som jeg skal si mer om. Det skal også ha en digital plattform hvor ulike relevant informasjon legges ut. Kvalitetsindikatorer, det følger Helsedirektoratet opp. Og jeg skal si litt mer om det her. Så på gapundersøkelser så ser man på hvor stort gapet mellom anbefalingene I retningslinja og praksis. Og det da planlagt at man skal kartlegge praksis hos behandlere og ansatte og sjekke dem opp mot noen sentrale anbefalinger I denne retningslinja. Og resultatet vil da gi en pekepinn om hvor det behov for forbedring av praksis. Og gapundersøkelsene skal gjennomføres cirka ett år etter lansering. Og det vil gjennomføres gapundersøkelser både I spesialisthelsetjenesten, I kommunen og eventuelt også blant brukere. Så litt om den digitale plattformen. Der skal resultatene fra de her gapundersøkelsene legges ut. Så det ligger enkel statistikk der, det vil også ligge veiledning og opplæring til lederne hvordan man skal bruke denne statistikken for å drive implementeringsarbeid. Det vil også legges et handlingsskjema for implementeringsarbeidet, og også en digital implementeringsmanual, som kan være som hjelpemiddel for ledere på ulike nivå. Og så litt om nasjonal kvalitetsindikatorsystem, som vi I Helsedirektoratet forvalter. Det skal blant annet måle om praksis I tråd med eksisterende retningslinjer, og effekter av implementering og endring. Så ved kvalitetsindikatorer så kan man se om anbefalinger følges. Men nå ligger den retningslinjen her ferdig, og på bakgrunn av det så skal man sjekke om det relevant å utvikle noen nye nasjonale kvalitetsindikatorer. Og da spesielt opp mot sterke anbefalinger. Så det vil bli vurdert. Så siste punkt, det var opplæring. Der har vi en plan om man skal lage en kort opplæringsfilm om familiebasert terapi, spesifikt for spiseforstyrrelse, I samarbeid med både klinikere og brukerorganisasjoner. Så den vil bli utarbeidet. Ja, og ellers så har vi sett litt på hvordan NICE I England gjør det. Det de gjør at de velger gjerne en eller noen få sentrale anbefalinger, hvor man tror at her det behov for ekstra tilrettelegging. Og vi prøver oss på noe litt tilsvarende, hvor vi har valgt den anbefalingen, familiebasert terapi spesifikt på spiseforstyrrelse. Og som jeg sa, det skal lages en kort opplæringsfilm, som da vil kobles både til retningslinjer og også til pakkeforløp. Og pakkeforløpet vil også være en implementering, en tilrettelegging for å gjennomføre denne anbefalingen. Vi skal også lage en ny kode I NPR, slik at man kan få opp statistikk for om denne blir brukt. For denne skal brukes for alle med spiseforstyrrelsesdiagnose hos barn og unge. Og så skal vi også ha et samarbeid med Avedir. Vi har allerede vært I kontakt med dem underveis, så fikk beskjed om at vi skulle ta samarbeidet når denne retningslinjen ble publisert. Nå det en sterk anbefaling, og vi skal sørge for at det skal tilrettelegge for at alle som har behov for det kan få pleiepenger like lett. Så, ja. Så da det I forhold til implementering så gjør jo vi sentrale helsemyndigheter noe, men det viktig at dette må gjøres for en felles innsats. Og både RUF og HF og institusjoner og kommuner og brukere har et ansvar, og både klinikere og brukere. Så det må gjøres felles, både for at retningslinjene skal bli gjort kjent, og for at brukere og pårørende blir involvert, og dem som har behov for kurs, som oppsøker kurs, og heldigvis så vet at det skal gjennomføres kurs, blant annet RASK om familiebasert terapi. Og ledere må mobilisere og følge opp at det faktisk blir etterledd. Så det var det jeg tenkte å si om implementeringsarbeid. Så da skal jeg gi ordet videre til Linn Bæra fra ROS, som skal si noe om den retningslinjen her, ut fra perspektivet til brukere og pårørende. Så takk.
bra at jeg får lov til å komme her og presentere på vegne av pasienter og pårørende. Dette jo en viktig dag for oss også, som vi har sett frem til. Jeg skal si noe om betydningen av denne retningslinjen for oss. Og det jeg tenkte jeg skulle begynne med var å dra frem et kart. For noe av det som alle her i rommet har, inkludert meg og alle det som sitter over ute, ulike terreng som vi bor i hver eneste dag. Terreng som hvor vi lever og hvordan vi har det. Disse terrengene kan brått endre seg med en krise, for eksempel med sykdom, som en spiseforstyrrelse i familien. Hva trenger vi da? Jo, vi trenger nye kart. Vi trenger kart til å manøvrere oss i det nye terrenget. Og det det helsevesenet bidrar med kart til å håndtere den nye situasjonen. Og skal vi lage gode kart da, så nytter det ikke egentlig bare å fly over og se på denne topografien fra oversiden. Vi er nødt til å studere eller se på terrenget fra alle perspektiver. Både hvordan det å gå i det, hvordan det å gå med noen og følge noen, og hvordan det liksom sett overfra. Og vi kombinerer alle disse perspektivene, så får vi gode kart. Og den retningslinjen jo en hjelp for oss til å finne riktig kart til riktig person i rett tid. Det tenker jeg det en av basisene. Og når vi lager disse kartene her, som kartene for spiseforstyrrelser, så har vi vært både pasienter, vi har vært pårørende, vi har vært klinikere, vi har vært forskere, og mange perspektiver for å se på akkurat den problemstillingen, så det tenker jeg en kjempestyrke. Videre, så tenker jeg at denne retningslinjen viktig av tre grunner. Så det kan være mange grunner man kan se på, men jeg drar frem tre hovedperspektiver for akkurat det her. Og det ene er treffsikkerhet. Vi ønsker jo at det skal være best mulig behandling, best mulig praksis for den pasienten eller den familien som kommer. Og skal vi få til det her da, det har jeg lyst til å legge til en liten kommentar. Skal vi få treffsikkerhet, så må vi også prate med pasientene. Vi må bruke samband. Vi må inkludere dem i forhold til hva de trenger sin behandling. Og her det noe med at, fra mitt perspektiv, så må vi tenke over at vi ikke tilpasser pasienten til metoden, men metoden til pasienten. Neste, som jeg tenker viktig, at hvis det lik tilgang på gode helsetjenester på tvers av kjønn, gutter også får spiseforstyrrelser og menn. Vi skal ha det på tvers av diagnose. Vi har fått overspisingslidelse, som ikke har vært så mye prat om i forhold til barn og unge, så ser jo vi som brukerorganisasjon at mange av de voksne som kommer til oss i dag med overspisingslidelse, de begynte sin problematiske adferd i forhold til mat, overspisning, 10-13 års alder, med mat, breit sanksjon på følelser. Men får du en unge med overvekt inn på helsestasjonen i dag, så det jo ofte det fysiske barometeret og ernæring vi ser på. Altså trening, kost, mat og kosthold. Her må vi kanskje etterspørre psykisk helse og funksjon til maten i større grad. I Norge og på tvers av Norge det viktig at alle er lik tilgang, og at vi får med uønskede variasjon. Vi trenger helhetlig tjenester. Vi trenger én dør inn og én dør ut av helsevesenet. Som pasient og pårørende så ikke så opptatt av om det primær eller spesialist eller hvem det som gjør hva. Vi opptatt av at det henger sammen og at det gode tjenester med sterke sømmer. Og det litt på noen høydepunkter. Jeg skal ta frem tre høydepunkter. Og det ene går jo nettopp på den helhetlige tjeneste samarbeidet. Det jeg liker, og det vi ønsker å fremme med denne retningslinjen, er at det ligger vekt på nettopp samarbeid. Samarbeid mellom nivåer. Og samtidig tenker jeg her også viktig å presisere at alle overganger er sårbare. Overganger fra ung til voksen, kjempesårbar. Overganger mellom ulike nivåer innenfor spesialisthelsetjenesten, og overganger fra etter endt behandling og ut i livet igjen, og oppfølging av fastlege og primær. Dette sånn det ofte ser ut. At det sånne siloer mellom somatikk, mellom rus, mellom psykiatri, mellom primær, spesialist, altså det alltid en silo opplevelse når det gjelder informasjonsflyt og samhandling eller hva det skal være, kommunikasjon. Vi ønsker dette. En dør inn, en dør ut. Sammenlignet gode tjenester. Og den rettesinningen nettopp ved å legge vekt på at det skal formaliseres om hvem som har ansvar, jobber mot dette. Videre så jeg veldig glad i denne praktisk feltet også, i denne retningslinjen, eller den praktiske fanen, det at det konkrete formuleringer, konkrete omtrent oppskrifter, dette må med et minstemål, gjør det også at det blir et verktøy. For det jo det vi opplever ofte at faktisk trengs, et verktøy for å manøvrere seg.
Og da selvfølgelig for klinikere, men også for oss som pasienter og pårørende. Så kunne gå inn i denne og si, ok, hva det egentlig som burde være? For da kan vi være med og etterspørre det vi trenger. Det kjempeviktig som organisasjon, og som enkeltfamilie. Sist, men ikke minst, denne kommunikasjonen. Da. Denne retningslinjen også veldig tydelig på akkurat det her med inkludering av familie og nærstående og støttespillere. Det kjempeviktig, både selvfølgelig for den som har det, for at den skal ha best mulig prognose for å bli helt frisk, men også for familien som helhet og søsken, samboere. Dette påvirker alle. Så den inkluderingen helt elementær, også på tvers av alder, og det sier også retningslinjen. Selvfølgelig for barn og unge, men kan det også nevne med de som eldre. Her så tenker jeg da at jeg også har lyst til å si noe om implementering. Fordi at det finnes vanvittig mye god kunnskap som her, og så må vi få den ned, ellers så har vi ingenting å si for oss som går ned i terrengene. Og det tar tid. Implementering vanskelig. Implementering tar kjempegjørt tid. Jeg vet at det tok nesten, hvis det var rundt 100 år, på fra det fant ut at apelsiner var fornuftig, altså at C-vitamin og apelsiner var fornuftig i forhold til sjømenn, før det faktisk begynte å gjøre tiltak fra disse store seilebedriftene, holdt jeg på å si, til å faktisk ta det systematiske bruk, og dermed senke nødvendighet. Så ting tar tid i mange, mange år. Men det trenger ikke gjøre det hvis vi har god implementering. Og dette her, jeg tenker to hovedmomenter, og det ene går på holdninger og oppfatninger. Disse punktene her tatt liksom litt sånn med skjønn fra NRK Bli, som jobber på UiB og i helsetilsynet, som jobber med effekt av tilsyn. Og han sier jo det at tilsyn har ingen effekt hvis det bare er tilsyn. Akkurat som i retningslinjene som bare er der, har ikke noen effekt nødvendigvis på praksis. Men endringen, hvis den oppleves relevant, hvis den skaper et engasjement, hvis det tydelig problem som er identifisert, for eksempel med en gapundersøkelse, at her må vi gjøre noe, så det lettere å få det til, men i tillegg så må vi også forstå og se problemet som noe som vi ønsker å gjøre noe med, og som vi aksepterer å gjøre noe med. Forbedring i klinikk. Så her det jo veldig gode elementer som han fremhever, som jeg tenkte viktig for oss å få det videre. Og så må vi jo konkrete tiltak til, da, som ble vist her tidligere av Kari. Konkrete forbedringstiltak for faktisk for effekt. Og det i alle ledd, og vi ser jo da, nå har jeg vært med som brukerrepresentant i Helse Vest i noen år, og jobbet med pasientsikkerhet blant annet. Og vi ser jo at ledelse helt elementært. Tydelig ledelse, klar forankring i ledelsen, og tett på oppfølging hele tiden. Eller ja, hele tiden var kanskje et liksom, relativt begrep, men tett på oppfølging over tid. Det kjempeviktig. Og så skal vi være med, da, vi som pasienter og pårørende og brukerorganisasjoner, på følge opp implementering. Så hvordan kan vi gjøre det? Og da tenker jeg at denne delen av implementeringen, det som går på holdninger, oppfatninger, det som går på styrke, aksept, engasjement, og se hvorfor dette er betydningsfullt, og på hvilken måte det er betydningsfullt, her kommer vi inn. Vi kunne hatt en film også, en kortfilm med pasientstemmen, ved siden av Sigurd for eksempel, for å styrke hjertet. Jeg tenkte at får vi hjerte og hode sammen? Altså forskningen, det ofte mye hode, så her ser vi det evidens for, og vi prater mye om hode. Klarer vi å koble på hjertet like sterkt som dette hodet, og de samme forhandlingene, så får du en sterkere forankring, og så er det eneste kliniker hos ledelse. Og da tenker jeg, da gjør vi prosessen sterkere, skaper engasjement. Avslutningsvis, så har jeg lyst til å oppsummere litt. Og dette er jo det jeg tenker, men ROS tenker, at det grunnen til at denne så betydningsfull, liksom fire hovedmomenter. Denne retningslinjen, tenker vi, forventer vi at skal. Ikke bare peker og ønsker, men vi forventer faktisk at denne retningslinjen bidrar til rett hjelp til rett person til rett tid, og å tilpasse den personen. Vi forventer også at vi skal gjøre økt kunnskap og forståelse. For sånn som jeg nevnt tidligere i dag, det fremdeles et stykke å gå. I tillegg så forventer vi da at det et behandlingstilbud, godt tilbehandlingstilbud for alle med spiseforstyrrelse, overspisingslidelse, uspesifikk, bulimi, anoreksi, subklinisk, tidlig oppfanging i primærhelsetjenesten. Altså moderat at alle som har denne problematikken kan fanges opp og kan få hjelp.
Og da, til syvende og sist, vil jo denne her retningslinjen da være med og bidra til trygghet og retning i helsetjenesten. Det ikke bare bare, tenker jeg. Det ganske bra. Takk for meg. Og mener dere da familiebasert James Locke sin behandlingsmanual for poliklinisk oppfølging på en måte? Altså, eller tenker dere på familiebasert litt mer generelt? Altså, forskningsgrunnlag. I den manualen så skal foreldrene overta ansvaret der for eksempel. Ja. Det jo litt problematisk for de mellom 16 år. Ja. Det selvfølgelig en utfordring man må forholde seg til da. Hva gjør man hvis ungdommen ikke vil dette? Det betyr ikke at ikke man tenker at det den beste behandlingen, men man må selvfølgelig også ta hensyn til hva ungdommen selv mener når de mellom 16 og 18 år. De studiene som inngår i forskningsgrunnlaget har fulgt den måtslige modellen, altså det, sånn at det forskningsgrunnlaget, så vil jo selvfølgelig den enkelte kliniker måtte tilpasse behandlingen til hva som mulig og virkeligheten og hva som hensiktsmessig i den enkelte saken, men at de grunnelementene om Men har dere drøftet det opp mot andre, mer individretter? For den aldersgruppen da, mellom 16 og 18? Det står her at det står for eksempel at ved bulimi, hvis en ikke velger familiebasert terapi, så kan en for eksempel velge CBT. Men selvfølgelig da inkludere foreldre på den måten som det er naturlig i barne- og ungdomspsykiatrien og nødvendig. Når det gjelder de juridiske, så er det jo også sånn at foreldre, man kan gi informasjon om barns helsetilstand og informasjon foreldrene må vite opp til 18 år. Når det gjelder ting de må vite for å ivareta foreldreansvaret, og hvis et barn har en spiseforstyrrelse, så vil jo foreldrene måtte vite om det for å kunne ivareta foreldreansvaret og gi hjelp. Det betyr selvfølgelig ikke at man ikke kan at man skal informere om alt mulig som foreldrene trenger. Det forskjell på informasjon, og det å gå inn og ta hele ansvar for reanering. Selvfølgelig. Ja, så det var bare den utvånen man tok. Ja, man må selvfølgelig respektere psykisk helsevern og forholde seg til det hvis en ungdom likte behandling. Mm. Takk. Nå har vi en her borte, så har vi en her oppe. To. Hei, Julie fra Forandringsbruken. Jeg proff.
være her i dag, men jeg bare sitter og tenker på alle de proffene vi har, og som vi har snakket med, som har slitt med spiseforstyrrelser, og som sliter med nå. For vi har hatt ganske grundige undersøkelser der vi har samlet opp kunnskap da, for hva som er nyttig hjelp når man sliter med eller har utfordringer for mat. Og da er det litt sånn bekymringsverdig. Synes jeg at de svarene stemmer ikke helt overens med disse retningslinjene. Og derfor må jeg bare liksom si at det er ganske mange ting som eller for eksempel det med at det er så mye symptomfokus, at man glemmer hva som ligger bak, man glemmer at det er en årsak som er et hovedsvar for barn og unge, som gjør at man kanskje ikke får det bedre. Og når man snakker om å måle effekter, hva måler man effekt på, om man går opp i vekt, eller om man får det bedre inni seg. Og det synes jeg er på en måte ikke helt fokus her, og at man burde jobbe mye mer med hvorfor man har det, og hva som skal til og ikke alt utenpå, og det er et hovedsvar fra barn og unge da. Ja, for det er liksom, vi kjenner og vi snakker med flere barn og unge som er inne i systemene nå, og som er på behandling i de forskjellige stedene som er spesialiserte for spiseforstyrrelser, både poliklinisk og døgnbehandling. Og det er flere av de som sitter og sier at de er redde for å spise, liksom. De er redde for å få mindre symptomer. Fordi de er livredde for hva alle skal tenke. Fordi at de er vant til at behandlingen er basert på hvor mye symptomer man har. Og jeg tenker sånn, hva er det verdt da? Om man kan liksom fullføre alle kostlister og ha normal vekt og ha et normalt spisemøte hvis man ikke har noe bedre her inne. Barn og unge forteller at kanskje da står det i statistikken at ok, greit, da vi blir friske fra spiseforstyrrelser. Men kanskje da er det mange barn og unge som forteller at ok, greit, da hopper vi til rus da. Eller så hopper vi til selvskading. Og så står det i statistikken at hun ble frisk fra spiseforstyrrelser. Nå har hun fått det noe bedre. Har de fått det noe bedre? Og jeg håper sånn av hele mitt hjerte at vi har en psykiatri som på en måte har som mål at de som kommer og skal få hjelp skal få det bedre. Og det kan man ikke måle i hvor sterke symptomer eller hvor lite symptomer man har. Ja, tusen takk. Det viser jo at det er veldig viktig å ha med brukerstemmen inn i hva vi vurderer som viktig og ikke viktig her. Det er ikke alltid vi får svar på det gjennom forskning. Jeg vet ikke om det er noen andre som vil kommentere her. Jeg kan godt svare litt på det, fordi at det å få kontroll med symptomene er faktisk også en forutsetning for å få det bedre. Samtidig så vet vi at for veldig mange med spiseforstyrrelser, så starter behandlingen med symptomkontroll på vekta opp eller bulimi ned. Og så er det en langvarig psykologisk behandling etterpå. Så det er faktisk ikke vi i fagfeltet som sier at du er frisk når du har nådd normalvekt. Det er en forutsetning for å begynne jobben mot å bli frisk. Da hadde vi en til der oppe, ja. Ja, det kan jeg anleggnes. Jeg bare lurte på hvordan retningslinjekomiteen og på en måte om hvorvidt retningslinjene har tenkt på endringene i psykisk helsevernloven som kommer til høsten, og ja, implikasjoner for dette feltet per se, om det er noen som kan kommentere det. Det har jo vel egentlig ikke tatt noe mye inn i arbeidet i arbeidsgruppa, så jeg vet ikke om jeg har så mye mer kommentar enn det. Det er ikke noe annet enn at det blir jo... Det er jo sånn at den måten de blir publisert på nå gjør at du med et enkelt eller ikke for alvorlig arbeid på en måte endrer på ting, når det er grunnlag for å endre på ting. Helt sant? Så det som står i dag, står for sånn som det er i dag, og når ting endres for eksempel lovverket, så er det... Så det skal være en kontinuerlig oppdatering, for det kan man si sånn, Kari. Ja, det skal, og det er enklere nå når det er en elektronisk utgave. Da tror jeg ikke jeg har sett noen flere hender opp, Jostein. Da tar vi siste innspill nå, og så skal vi gå over til Nordspis. Ja, Stein Trostad, avdelingsspisforstyrrelser i Bergen. Jeg
synes jeg det er veldig mye bra som er kommet frem med disse retningslinjene, men det er også et par ting som vi har arbeidet med videre. Det første er manualisering, slik at, at vi kan vite hva som har vært gjort og kan vurdere hvordan behandlingen blir gjennomført. Også det at vi har metoder som kan spres ut til alle DPS-er, ikke bare det som vi ser med BUP-ene nå, det er en flott utvikling, det som er med familiebasert terapi til BUP-ene, det er bra. Men på voksensiden så har vi et stykke gå der. Altså det å ha metoder som er lett å undervise om, og som er lett å lære, og lett å bruke, og lett å følge opp, og lett å veilede. Også er det dette med kostnadseffektivitet. Det er sånn at vi har nok stort sett bestemte rammer å forholde oss til. Når vi skal organisere behandlingstilbudet, så må vi tenke nøye om hva er en metode som virker med en akseptabel pris. Da vil jeg anbefale at en ser på NICE Guidelines. De har også formulert mye spissere, men de er godt innenfor de nasjonale retningslinjene som vi har i Norge. Men de gir svar på en del av disse spørsmålene rundt manualisering. Det er anbefalt manualiserte metoder. Disseminerbarhet. Det er anbefalt disseminerbare metoder. Og fremfor alt, det er et kostnadseffektivitetsaspekt som er ivaretatt på en måte som gjør at det bygger bra for videreutvikling av tilbudet, også for voksne. Og det håper jeg vi kan ta med oss i arbeidet videre. Ja, hei, det er Wenche Dahl Elde som jobber i avdeling psykisk helsevern og rus her i Helsedirektoratet og er jurist. Til det spørsmålet om retningslinjene og hensyn til de endringene i psykisk helsevernloven som jo er vedtatt og trer i kraft 1.9. i år, så er svaret til det ja, vi er omtalt under det omtalekapitlet som gjelder rettslig grunnlag og behandling av spiseforstyrrelser, som er inntatt i det siste kapitlet i retningslinjen. For de endringene gjelder jo hovedsak bruk av tvang og etablering av tvungent psykisk helsevern og betydningen av samtykkekompetanse i den anledning. Og de endringene er inntatt i det kapitlet. Takk. Da tror jeg vi setter stopper for innspill her. Og så sier jeg vær så god til Tove Skarbø, som er faglig leder for det nasjonale kvalitetsregisteret NorSpis, som er da det første nasjonale kvalitetsregisteret som er innen psykisk helse. Så skal vi se, her kommer Tove. Utgangspunktet da, det var jo fra fagmiljøet, altså et veldig sånn klart ønske da, om å få til en nasjonal datainnsamling. Og det var også veldig klart ønske fra ROS og SPISFO tidligere IKS, sånn at vi visste at det var en samsvar mellom fagmiljø og brukerorganisasjoner. Men det direkte initiativet til å starte arbeidet kom fra det nasjonale kliniske nettverket innen spiseforstyrrelser. Så dette er også et arbeid som har tatt veldig lang tid, for det er mange ting som skal samkjøres, og det er mye tenkning og mange prosesser som ligger bak det arbeidet. Jeg skal se det om veien. Ja, registerets overordnede mål det er jo å øke kvaliteten på behandlingen av pasientene med spiseforstyrrelser. Så sånn sett så er det samsvar mellom retnings
spiste. Så vi liksom, ja, vi er på linje der. Der utviklet formål da, til, altså for retningslinjene da, og altså det som jeg også kan si, det at det etablert et fagråd da, og veldig mange av de som sitter i fagrådet har også vært, eller alle som sitter i fagrådet har, altså bortsett fra bruker, representant fra brukerorganisasjoner, har vært med i retningslinjearbeid, sånn at det har vært en kjempestor fordel, for at da vet man at man har vært på linje da. Utover det så har kvalitetsregisteret da, et ønske om å bidra til å utvikle og forbedre og kvalitetssikre utredning, diagnostikk, behandling og oppfølging. Og også som det var nevnt, så det også mulig å kunne evaluere dagens behandlingsstruktur og forskjeller i organisering av behandlingsstudiet. Og igjen å si noe om behandlingsresultat og varighet. Og litt sånn direkte i forhold til retningslinjene da, så har man også mulighet til å se i hvilken grad man har en oppfølging av det da. Og så det også et instrument som gjør at den enkelte behandlende enhet har mulighet til å evaluere sin egen virksomhet. Også igjen i neste omgang bidra til å øke kunnskap om spiseforstyrrelser og behandlingen av spiseforstyrrelser, og så da også danne grunnlag for forskning. Registeret da knyttet opp til spesialisthelsetjenesten, altså ikke primærhelsetjenesten. Altså det spesialisthelsetjenesten som omfattes av kvalitetsregisteret, og det gjelder da både barn, ungdom og voksne. Når det gjelder selve designet, jeg kan ikke gå sånn i detaljer, men det en startregistrering når behandlingen kommer i gang. Det en sluttregistrering når behandlingen avsluttes, og så tenker vi en oppfølging ett år etter avsluttet behandling for å se hvordan det går med pasientene. Og det også veldig komprimert da. Men altså, der standardiserte skjemaer da, og når det gjelder barn og unge, så det skjema i forhold til bakgrunnen, da vi er interessert i forskjellige faktorer. Hva tid begynner man å få problemer med mat, kropp og spising, for eksempel. Har man vært i behandling tidligere, hvor man har vært i behandling og så videre. Og så det noen sånne standardiserte skjemaer da, SDQ. Kidscreen, og så som det var nevnt tidligere, EDQ og CA, som man kan bruke fra 14 år og oppover, og man kan også bruke den etter 11 år på indikasjon. Er vi også veldig opptatt av det med pasienterfaringer og pasienttilfredshet, som da henter inn ved avsluttet behandling, for å se om man har fått det som man har hatt behov for, og så gjennom det her med vurdering av utfall, både fra behandler og fra pasient. Ja. Når det gjelder behandler, så det selvfølgelig diagnoser som det pålagt å sette, da, og gjennom medisinske opplysninger, som kjempeviktig. Og så et sånt registreringsskjema som heter HNOSCO, men det frivillig da. Og så det også da, kan man si behandlingsopplysninger, og da går det på kanskje type tiltak, altså hvor lenge man har vært i behandling, tilnærming, om det psykodynamisk, om det kognitiv eller annen, også at man da spesifiserer det, man angir om det individ, gruppe og familie involvert, og så videre, sånn at der har man mulighet til å kartlegge ganske godt hva man har mottatt da, og så hjem i neste omgang kunne sammenligne hvis man ønsker det da. Når det gjelder voksne, altså fra med 18 år, så det hjem bakgrunn, og så har vi valgt å ta SCN90 som sier liksom symptomtrykk. RAN 36, litt på livskvalitet, det frivillig.
igjen er det QCA, og så også da pasienterfaringer og pasienttilfredshet. Og så behandlere også registrerer diagnoser, medisinske opplysninger, og så igjen sånn kartleggingsinstrument som heter HONO, som er frivillig. Og der er også sånn at man kartlegger type behandling, tilnærming, og sånn om det er individ, gruppe, familie og så videre. Så da skal man kunne få en ganske bra oversikt over hva som er gitt. Da. Når det gjelder tidsplan, da, så altså de spesialiserte regionale enhetene har allerede startet sin innregistrering. Så det blir jo kjempespennende når vi skal summere opp for 2017 hva vi da sitter med av informasjon. Det er jo samtykkebasert, altså det er frivillig om en vil være med eller ikke, da. Så det er også noe som man må selvfølgelig ha i mente. Da. Det neste steget er de lokale spesialiserte behandlingsenhetene og andre grupper og DPS-er. Og så etter hvert så vil også private behandlingsenheter kunne inkluderes. Da. Men altså, jeg tenker litt sånn, altså, regner det flere behandlingsenheter, instanser som er presentert her, men altså, hvis det er sikkert at det ønsker om å komme i gang, kan vi si, så er det bare å ta kontakt. Altså, det er mange som etter hvert som skal inn og gjøre sine registreringer, og det er en fordel kanskje å egentlig bare sette i gang. Men det er selvfølgelig en fordel at man er samkjørt, at man ønsker det, og så når man først begynner, så er man liksom dedikert til det. Men altså, sånn som det er nå, så ligger applikasjonen klar på Norsk Helsenett, og vi har utviklet skjemaer altså, som ligger, som pasient kan fylle ut, eventuelt at man gjør registreringer, altså behandler det direkte på i nettløsningen. Altså, litt sånn i forhold til retningslinjer, da, altså det som man da vil kunne si noe om, altså at man har vil kunne ha informasjon om relevante risiko- og sårbarhetsfaktorer. Og så vil det være en kartlegging av selve spiseforstyrrelsen og også samsykkelighet. Altså man vil se om altså det er sånn om veldig med rene spiseforstyrrelser, eller er det mange som sliter med tilleggsproblematikk, og da vil man kunne si noe om hvor mange er det, og hva type tilleggsproblematikk. Og så det der med somatikk er også da kjempeviktig, og det der med vekt og høyde, og altså det der med avvikende somatiske ting, altså sånn som for eksempel reinskjøret for eksempel, altså. Så det er sånne ting som en da vil kunne ha en oversikt over, da. Samtidig som at det sikrer at man har en bevissthet rundt disse tingene, at man ser at dette her er noe som jeg tenker er av betydning. Og så igjen, som jeg nevnte, altså kartlegging av tiltak, og så igjen da kan gi en utfallsvurdering av behandling. Og så igjen da kan data kan brukes til, altså vi vil da få etter hvert en oversikt over pasientgrupper, igjen mulighet til å avdekke om det er uønsket variasjon, altså du nevnte det der med altså, hvorfor man tilbyr og hva ulike steder, altså, det vil vi kunne klare å si noe om. Det vil også kunne da gi grunnlag for kvalitetsforbedring, og vi også kunne identifisere kvalitetsindikatorer som man kan jobbe systematisk i forhold til. Også vil det også være mulig med en vurdering av pakkeforløp, altså sånn, i forhold til hva som da blir liggende i de pakkene. Andeler som mottar, for eksempel, som mottar antipart behandling, for eksempel grad av familiebasert behandling i forhold til barn og unge. Det er også noe som man vil kunne si noe om. Når man er inne i selve skåringssystemet, så vil man også kunne dra nytte av liksom, behandler klinikker. Og det at du får da, altså legge inn EDQ og CA-skåret, så vil man få da det utregnet. Altså vanligvis så tar det opp imot 15 minutter å regne EDQ ut for hånd i det systemet som går på under et sekund. Så det, man kan spare seg litt der da. Også blir det en systematisering av andre relevant informasjon om pasientene.
for eksempel som bakgrunnsinformasjon, og det er også kjempeviktig. Altså, vi har hatt en veldig sånn nøye gjennomgang av hva som er viktig og nyttig informasjon, og prøver liksom å trekke ut det som er mest essensielt. Og så kan man også da utifra det som legges inn, kunne bruke det også i behandlingskontakten. Ja. Ellers har vi nettsider der det ligger mer informasjon, så det kan være nyttig å se litt på. Og så er det en testversjon også tilgjengelig, som man kan gå inn på via Sjøhusnett. Registrert godt, så vi får god datakvalitet i registret, så vi kan bruke det både til